eller ble utsatt for unntatt av unntakene. Er vi utsatt for usanne utsagn og brutale budskap? Og du satt i Newcastle uten alt dustprat. Da er det som om Gud skapte gutteprat som apparat for akkurat når du satte kursen du kan utenat. Glemmes det de andre kaller utgåtte vennskap, og du skaper goosebumps med armene utstrakt. Det er sånn det blir med tiden, vennene spres med vind. Så møtes vi og føler som om alle var der hele tiden. Husker godt hvordan ting var før, det er klart jeg savner det. Da fast telefon var det vi knyttet oss sammen med. Så kanskje vi kan dra tilbake for å føle selv, gjenoppleve stemningen og spenningen en lørdagskveld. Da vi snek på trikken eller løp på skinnene med flasker opp i sokker sånn at ingen hørte klirrene. Så kanskje vi kan dra tilbake. For vi var en gang beste venner, men du har blitt til en jeg egentlig ikke kjenner lenger. Det er noe som ikke stemmer, visse ting jeg aldri glemmer. Spesielle sammenhenger, minner koster ingen penger. Jeg minnes sandstrender, bassenger med solsenger. Man var ennå fotgjenger og trengte ingen bompenger. Satt opp telstenger og klimpret på gitarstrenger. Samlet alle fotballkort og var skikkelig tilhenger. Så kom første fest og jentene vi sprang etter. Første gang man klina og skrøt dagen etter. Husker hva hun heter, duften av håret og gloss i lepper, og øl som vi gjemte på ryggen i slitne sekker. Så kanskje vi kan dra tilbake til vår glanstid på Eikeli, før tiden bare fløy forbi. Gjør nåtid til fortid, før alt føltes så merkelig. Og ikke bare møtes i ferier og under høytid. Så kanskje vi kan dra tilbake. Tiden er de beste minner akkurat nå. Så kanskje vi kan dra tilbake.